Mathias Wilhelmsson, dagen før årets siste kamp, hvordan var treningen? Nei, det var artig, sånn siste treningen for året, så det fokus på å ha det litt gøy og spille litt fotball og få et godt samhold før siste kampen. Det ser ut som det en gjeng som har det artig ut på banen. Det et eller det nok trener på aktivt. Ja, det jo egentlig artig hele tiden i Rosenborg, synes jeg. Veldig fin gjeng, men selvfølgelig har vi hatt veldig mye fokus på Leipzig tidligere uka. Men sånn, dagen før siste kamp, da det bare å få reisen ut av beina og bli klar for i morgen. Ja. Er det vanskelig å motivere seg til en kamp helt på tampen av sesongen når norske serien og kuppen er over? Nei, det synes jeg ikke. Det synes jeg vi har mye å bevise i Europa. Og vi spiller jo for drakta, og vi må gjøre det med stolthet, synes jeg. Så det er i hvert fall ikke vanskelig på min egen del. Veldig spillesugen, så jeg gleder meg. Laget er jo ikke offisielt, men alt tyder på at du får starte med en Bentner ikke her, og Sødlund ikke her. Hva du tenker selv? Nei, vi får vite det i kveld, så det er jo en god mulighet for det. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg tenker, men det hadde vært veldig artig for meg. Og lenge siden jeg startet en kamp, jeg har ikke startet siden mot Lillestrøm. Så det blir en knalltøff oppgave for meg selv, men det forventer jeg jo når vi skal spille mot Leipzig borte. Det er nesten to måneder siden den Lillestrøm-kampen som du snakket om. Hvordan er formen din, fotballformen? Nei, det gjenstår å se. Jeg har ikke fått teste meg så skikkelig i høst. Fått noen innhopp og to start. Så, men sånn, fysisk-messig har jeg alltid vært i god form. Så får jeg bare ta ut alt jeg kan hvis jeg får muligheten fra start i morgen, og så kan vi få en innbytter inn som kan hjelpe deg, men det handler bare om å gjøre det med litt stolthet, alle sammen. Leipzig er jo ikke noe enkelt lag, vi tappte 3-1 hjemme, og så kjører vi på kampen i morgen. Nei, jeg forventer mye trøkk fra Leipzig, kommer til å offre mye folk i angrep, tror jeg, Leipzig. Da er det opp til oss å utnytte rommene de etterlater, spesielt på skiene, synes jeg, så er de kjent for pressspillet sitt, Leipzig, så vi må være rolig med ballen og miste ballen heller ut i skiene enn midt på banen, for da kan det bli straffet seg. Eller miste en ny mål. Ja, eller det. Sesongen 2018, det er jo endt med seriegull, cupgull og seier i Supercupen før seriestart. Hvordan har sesongen 2018 vært for din del? Nei, det har vært en kjempetøff sesong for meg. Men det visste jeg også. Når jeg kom tilbake i august, så visste jeg at det kom til å ta tid, men det har vært veldig frustrerende, så jeg går etter å få en god opplevelse i morgen og ta det med meg inn i en pre-season som jeg gleder meg sinnssykt mye til. Og så skal jeg komme på samme nivå som jeg var i fjor før skaden. Jeg er i hvert fall veldig motivert. Pre-season blir vel meget sannsynligvis med en ny trener. Hvilke tanker gjør det rundt det? Nei, vi vet jo ikke hvem som blir trener. Det kan hende at det blir Rini eller noe ny, så vi spillerne, vi vet ingenting heller, så det er vanskelig å svare de spørsmålene, men vi synes vi har vært veldig profesjonelle siden i sommer når vi bytte trener og tatt oppgavene våre veldig profesjonelt, så håper vi at det blir en fin gjeng som hjelper oss å utvikle oss neste år. Du har vært her i 3,5 år, fått gull, 7 mesterskap har du vel? Du har fått cupgull, 7 mesterskap på 4 år. En av de historiske som har vunnet så mye. Er du stolt av det du har prestert? Jeg er veldig stolt av det. Veldig takknemlig å få komme hit i 2015, akkurat når det startet, og få oppleve den vinnermentaliteten i denne klubben, så jeg er veldig stolt av det. Jeg ønsker deg lykke til i morgen. Ja, takk skal du ha.